Når vi kommer frem til campingen, yes, vi er på en strand av noen slag. Akkurat den største hytta. Nei. Eller hva? Jo da. Det er det ikke, men. Nei, så der... Det skal ikke være her så mye da. Nei, der sover dere, så har vi TV og sånne radioting. Så opp her, her ligger Magne, og der skal jeg ligge. Utsikt over campingen her, så det er hytta vi sover i. Det er klokka 9:15, og det er onsdag, og nå skal vi dra til Ullared for å handle. Så vi snakkes der. She's a girl, 1000 miles, lost cheese.